video. I dag så prøvde vi å gjøre noe morsomt for dere i karantenetida. Vi vet at dere ikke har det så gøy hjemme, så da hadde meg og broren min prøvd å lage så morsomt som vi kan, så nå skal vi prøve å utføre det. I dag har jeg med en veldig spesiell gjest. Nå kan den komme, nemlig mamma! Hun skal være med og prøve å finne på noe gøy. Ja. Ok, hva skal vi gjøre? Du bestemmer. Da skal vi blåse opp en ballong hver. Ja. Litt da. Skal du ha en ballong gå fra meg? Der kan jeg. Hva skal vi gjøre med disse ballongene her? Nei, først skal vi ikke. Først. Nå skal vi gjøre sånn. At nå skal vi lave veldig morsom lyd med disse ballongene. Ja, ok. Bare hør her nå. 1, 2, 3. Nei, bare slipp de. Nei. Nei. Bare hold det sånn. Når vi var små, så fikk vi sånn morsom lyd av de ballongene, vet du. Ikke noe. Plan B. Ja. Plan B. Sånn. Vi må ha en ballong. Kristian, er du tørst? Vi må ha hjertekontroller. Øre. Nei, vi kan. Klokka. Her har de vann. Vær så god, mamma. Hvis du blir tørste. Ja, takk. Hvis du blir tørste, tenkte du med det. Ja, men. Men nå må vi ha en... Nei, takk. Trenger dere en assistent, kanskje? Nei, var ikke tørst. Kanskje du trenger en assistent? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror faktisk ikke vi trenger en assistent, men vi skulle ha en til mål. Så skulle vi lave en god lyd. Men først... Hva skal vi med denne? Denne her... nå skal vi ha sånn ballspill. Hæ? Ja, blås opp der. Det var jo plan B. Hva har du på meg? Nei. Plan B. Hvis ikke vi klarte å lage lyd, var å lage et gøy spill. Kom igjen. Kjøpa. Jeg vet ikke hvordan man knyter en ballon. Her har jeg mamma. Nei. Da tar du den. Gi meg den, skal sprekke. Jeg skal ikke høre på den her. Hallo! Jeg skal sprekke. Hei! Plan B var først. Nei, vent. Jeg sprenger den. Plan B er først å ha et ballong. Jeg får si det. Den er veldig morsom. Når den er ferdig. Christian, er du med? Nei. Ok, jeg er med. 1, 2... Nei, nå skal vi spille et ballongspill. Nei, jeg vet. Nei, men vi skal spille med den. Ja, men jeg vil ikke at du skal stoppe den. Nei, gjør du ikke det? Nei. 1. Nå tar vi den. Se her. Ja, ok. 1. Dette er noe dere kan gjøre hvis dere, hvis dere har ballongremmen. Nei! Og... tre! Jeg fikk det i kjøpt! Ok, hva er spillet da? Nei, jeg skjønner ingenting. Altså, en sånn her kan ikke gjøre det der. Så nå tar vi en gang til. La meg prøve. Hva er som er spillet? En... nå tar du den, og så kjører... så slår du på den der. Nei, det er ikke den, ja. To... hva, søren? Den her? Det er helt vanlig her. Det er ingenting inni. Det er absolutt ingenting inni. How to crack a balloon with a badminton ball. Ja. Hva skal med denne? I koronatiden. Jeg vet ikke om alle synes det var kjempegul. Vi synes det var veldig gøy. Eller i hvert fall er jeg. Men ok. Vi er ikke ferdig. Er vi ikke ferdig? Nei. Hva skal vi gjøre nå? Vi må finne på noe mer.
gøy. Finner på noe mer nå? Vi kan ha dance! Dance challenge! Dance, dance, dance. Da skal vi ha en Fortnite dance challenge. Ok. Dere, du skal ha Fortnite dance challenge. Ok, så skal jeg si en dans. Så skal dere prøve å gjøre den best. Ja. Kristian, du starter. Floss. Nei, gå av meg! Det er en og en. Så, Kristian, nå har du gjort det. Og så er jeg dommer. Nei, mamma, da var det din tur. Nå kjenner jeg som en feil. Hva går det? Jeg skal røyke dere. Ok, sånn. Jeg har bestemt meg. Det er 1 til 10. Dere må glemme lenge bak sånn at dere ser det. Ok, fra 1 til 10 så røyte jeg mamma. En nier. En nier. Og Kristian får en treer. Nei, trilla. Kristian får en tier. Men mamma hadde lukket øynene og gjort sånn. Ok. En annen danser. Så skal jeg si noe. Det er hype til denne. Den er Boogie Down. Den der er Boogie Down er sånn at du gjør sånn, og så gjør du sånn, så gjør du en gang til sånn, så kan du la som at du hopper et hoppetau. Sånn der. Men jeg kan jo ikke det. Og så får du repeat. Ok, da kan vi si Orange Justice er den der. Nei, se, vi kan ha det at det er den. Ok, nå er det sånn wow. Ok. Ok, det var Kristian med mamma. Hva er det? Den der, boom! Ja, den! Ok. Jeg var dommer som vanlig. Ja. Og vinneren er... Kom her. Mamma, hæ? Altså, jeg tror jeg er dødt. Nei, vi er ikke ferdig. Nei. Se. Jeg er ikke ferdig. Ja. Se nå. Ok, nå skal jeg gjøre noe morsomt med denne her. Og jeg skal ikke gjøre noe morsomt med denne her. Se, sånn her. Og ikke noe morsomt med denne. Ok, ja. Du må være med. Kom. Jeg gleder deg noe bra. Noe bra. Avslutt. Nei! Ta kran, intro, det er siste. Ok. Takk for at du så på denne videoen og kom ned! Og vær så snill og like og abonner på vår kanal, så ses vi i en annen video. Ha det bra!